jeg fant ut at for å komme til for å vinne OL-gull så var det 0,4 oppe I de fem. Jeg fekter. Jeg lærer. Jeg student. Men begynn å hva om vi skriver en faen, den nakken din. Altså jeg kommer til å bli jeg kommer til å klikke før det Tror du lærer deg meg? Før det bikker I juleferie. Sånn da. Sjekk om den teksten her kommer. Sånn. Vet du hva bokhandel på nederlandsk? Nei. Hvor ofte har han bok? Men det skrives helt likt. Kanskje det skal bli sånn stand-up-komiker I stedet. Et poeng nå. Det sikkert en medalje. Utrolig kult. Og hva skjedde da? Jo, da ble du litt sånn anspent, og så gjorde jeg to skikkelig sånn idiotiske feil. Og jeg bare sånn 50% angrep, og jeg tenkte, ah, det ordner seg. Så da bare angrep jeg, prøvde halvhjertet, 14-12. Prøvde igjen, 14-13. Oi, nå begynner det å bli nerver. Og da husker jeg, på 14-13, jeg skulle stille meg effektstilling. Og dommeren sier prealia, altså klare byen. Så merket jeg begynte å skjelve I føttene, at det her var, så det var det verste opplevelsen jeg hadde. Men da tok jeg skikkelig 100% angrep I riktig tempo når han gikk fremover. Så fikk jeg det støtet enkelt jeg trengte. Og da var det bare å legge seg på knærne og juble. Og smile bredt. Det ganske tøft å vinne en semifinal I OL. Det ganske mye glede som må ut av den kroppen. Jeg fikk hele 0 kroner på medaljen min. Det lever jeg godt med. Derfor jeg må jobbe ved siden av, ha utdannelse ved siden av, ellers hadde jeg gått konk. Zlatan han tjener jo 100 kroner sekunde, en svensk månedslønn om dagen. Da har du fått litt for mye penger. Han hadde klart seg fint med 2 kroner sekunde, tror du ikke det? Jeg burde tenkt da, hvis jeg hadde satt opp en liten stand et eller annet sted I byen. En som bor, og så bare vil du ta bilde med OL-medaljen, 250 kroner, ikke sant? Så tror jeg det har kommet godt ut av det. Hva du driver med nå, Rikke? Hvis du skal begynne å titre om meg igjen, så blir jeg forbanna. Sånn ser det ut. Så den fin å bite I.